President, ifølge Aftenposten i forrige uke så frykter Finanstilsynet mange ledige boliger i Norge i årene som kommer. Direktør Emil Steffensen og leder Morten Baltzersen peker på den likheten som eksisterer mellom arbeidsinnvandringen i Norge, Irland og Spania og sammenbruddet i boligmarkedet i de to siste land. Er statsråden enig i denne analysen? Og at vi kan bevege oss inn i en situasjon med overskudd på boliger. Statsråd Liv Signe Navarsete, neste replikant Geir Jørgen Bekkevold. President, jeg har ikke sett bakgrunnen for de analysene som her blir referert til, så det er veldig vanskelig for meg å si om jeg er enig eller ikke. Da vil jeg gjerne sett bakgrunnsmaterialet og ikke bare konklusjonene. Men enhver kan tenke seg til hva som vil skje. Hvis den finanskrisen vi ser i Europa slår inn over Norge for fullt, det vil det nok bety at mange av de som i dag er arbeidsinnvandrere sannsynligvis vil returnere til sine heimland. Det vil frigjøre veldig mange bostad, ikke minst i det sentrale østlandsområdet. Hvordan det vil slå inn i bostadmarkedet, ja, det blir spekulasjoner. Men det er klart at hvis en gjør som Venstre sin representant foreslo, øker bostadbyggingen til 40 000, og en samtidig da får en slik nedgang i økonomien, så kan det kanskje være noe i det de sier, men jeg har ikke sett bakgrunnen for analysene, og jeg kan ikke være mer konkret i det jeg svarer.